Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og velkommen til en Fretex innkjøpsvideo. Fretex har hatt 80% avslag på diverse klær. Og da skulle Guro stått først i køen, det gjorde hun ikke. Men jeg var litt seint ute, men vi fikk i hvert fall tatt en tur i dag. Og har lyst til å vise frem hva vi fikk tak i. Det første jeg kjøpte var nummer 1, ikke på tilbud. Og nummer 2, noe som jeg ikke fant selv. Noe Pia fant ut at det skulle jeg kjøpe. Det var den jakka her. Det er en sånn litt sånn lang kåpe. Den er ikke så veldig tjukk. Det er mer en sånn vår, kanskje sommerjakke. Men den kostet 99 kroner og er utrolig fin. Så kjøpte jeg også en bukse som ikke var på tilbud. Den her er i størrelse S, så den kommer nok ikke til å passe enda, men den kostet 89 kroner og er så utrolig fin at jeg ville ha den med likevel. Så fant jeg den buksa her. Den var bare råkul. Jeg synes den var så utrolig fin. Den kostet 17 kroner og 80 øre etter rabatten, så det, om man ikke passer enda, 20 kroner for en bukse. Altså, gimme, gimme, gimme. Så da kjøpte jeg den. Veldig fin. Det neste jeg kjøpte var den svarte, enkle skjorta her, eller en genser. 10 kroner. Yes, thank you. Jeg fant også et plagg. Det kostet 14 kroner. Og for å være helt ærlig, jeg har ikke peiling på når jeg skal bruke den, eller hva jeg skal bruke den til. For å være, altså, jeg ble stående litt sånn, kan vi bruke den her i et Halloween-kostyme i år? For å være helt ærlig, men jo mer jeg så på den, jo finere synes jeg han var. Og det er den vesten her, den er litt sånn kort da, men med en svart genser under for eksempel, så kan den her være veldig fin på jobben, for den varmer litt, og på jobben så blir det ganske kaldt hvis det er kaldt ute, men han kostet 14 kroner, så da fant jeg ut at, ja, jeg kjøper meg en strikka vest. Vi gikk også innom bokavdelingen, der er vi alltid, for vi finner alltid noe morsomt. Jeg kjøpte meg 2 bøker. Den første er Wendy Holden, Gallery Girl. Den kostet 30 kroner. Og så kjøpte jeg også The Boy Next Door av Megan Cabot. Og den kostet også 30 kroner. Jeg fant meg da selvfølgelig den eneste boka som kostet 39 kroner. Det er Rosie, Note to Self av Claire Connor with G.P. Taylor. For å være helt ærlig, når jeg kjøper bøker, så gjør jeg det man alltid sier at man ikke skal gjøre. Jeg judge a book by its cover. Altså når jeg, spesielt på Fretex, sånn som vi sto i dag med den engelske hylla, så ser jeg etter cover som jeg synes ser kul ut, og så tar jeg ut bak på boka, og ser om det er noe for meg. I dag så var det grønnfargen som jeg lot merke til, og den hørtes ganske fin ut, det er sånn en romantisk komediebok. Perfekt for moi. Den andre boka jeg kjøpte var noe Guro fant meg. Thank you very much, Guro. Det høres veldig slemt når du sier hva. Og det er da Thor Fosseid, din innkjøpsguide til et slankere liv. Spis deg slank uten sult er da på en måte den lille tagline. Tagline heter det. Den ser sånn ut, og det er da boken som hjelper deg å velge de riktige næringsmidlene, som setter fart på fettforbrenning, reduserer sultfølelsen, øker kroppens energi, øker din motstandskraft mot sykdom, normaliserer blodtrykk og kolesterol, motvirker dårlig fordøyelse og irritabel tykktarm, gir deg et liv fylt med overskudd og livsglede, og gjør deg varig slank. Det er mye, og mye ansvar på en liten bok, for å si sånn, men det skal sies at hvorfor jeg valgte den var fordi det var en sånn forslag på et sånn ukesmeny bakste boka, og det tenkte jeg hadde blitt en spennende video hvis Pia prøver ut den. Ja. Så det var ikke bare sånn at liksom jeg ga den her til Pia, så Pia er slankt. Det var ikke sånn. Nei, så da blir det kanskje en video der vi følger meg på en ukesmeny fra den boka her, men den kostet 19 kroner, så vi følte det. Ja, morsomt. Det neste vi gjorde var jo selvfølgelig å gå en runde i krimskramsavdelingen, tror jeg det kaller. Ja, krimskramsavdelingen. Det første jeg fant der var en kopp. Dette er ikke en sånn kopp jeg skal drikke ut av. Den hadde sånne... Er det ikke? Nei. Å nei. Den hadde sånne fine rosa blomster. Den kostet 5 kroner, og den tenkte jeg,
fin å ha oppbevare ting i på pulten eller noe sånt. Så den kommer jeg til å bruke til det. Til 20 kroner så fant Guro den lille skåla her. Det er sånn lokk, og så er det sånn øynstikkere på den, så han er faktisk veldig, veldig søt. Vi driver nå skal forberede på en måte bokhyllene som står ved siden av TV-en. Så vi prøver å finne ut hva vi skal ha i dem for å gjøre det veldig koselig og sånne ting. Så det er vel her den er tenkt ut at skal stå, pluss at den var utrolig fin da. Det neste jeg kjøpte var den her, litt vanskelig å vise frem. Det er en sånn CD-stativ, eller en toast-stativ, eller hva jeg skal kalle det. Den kostet 15 kroner, og det jeg har tenkt å gjøre med den, er at jeg har tenkt å sette sminkepalettene mine inn, hvis den passer. Så vi får se. Den var i hvert fall veldig, veldig fin, så det går an å prøve å bruke den til det i hvert fall. Vi er litt Instagram-crazy, og... Vi elsker å legge bilder på Instagram, og spesielt når vi har laget matlagingsvideoer, eller legge ut bilder av hva vi spiser i løpet av en dag. Men så fant vi ut i går at vi synes det at bildene blir ikke så fine når vi legger maten på de svarte tallerkenene våre, middagsserviset våre er svart. Så vi fant ut, vi skulle hatt noen hvite tallerkener! Ta-da! Vi har kjøpt oss to hvite boller. Og en liten middagstallerken til meg, og en litt større enn til Pia. Yes. Det kostet 10 kroner stykke, og vi bare fant ut det at da kan vi heller bare bruke det her akkurat når vi skal ta bildene, bare for å gjøre dem litt lysere, og litt enklere å se, og litt enklere å vise fra. Det var det vi kjøpte på Fretex. Vi er veldig fornøyde med Fretex-butikken vår her i Moss. Det er så utrolig mye fint der, og det er så moro å gå rundt og se. Vi kan linke Instagram-navnet med Sunder her, så hvis dere har lyst til å gå og følge meg på Instagram, så hadde det sikkert vært koselig. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!